det jeg synes det vanskelig er med dette her med at du skal, du må på en måte selge deg selv litt da. Og det er litt sånn, dette her med at image og sånne ting er veldig, det er greit. Men så er det også dette her liksom at det er bare, det er veldig mange som spiller veldig på seg selv, at det skal liksom være deilige og fine og alt dette der. Mens jeg er veldig imot det. Så det var jo, til og med produsenten min også sa jo det, at jeg ikke kunne bruke noen bilder fordi det ikke viste ansiktet mitt, og da blir jeg litt sånn, hvorfor ikke det går da? Så det er sånne små ting som plager meg, men det må jo til, for folk vil jo vite hvem folk er og alt det der. Så det er.